Ja, da ser det ut som det er på, det som skal være på her. God morgen! I dag, dere kjenner programmet i dag. Først, den oppgave dere skulle kikke på til i dag, hentet fra skatt, og det vil jo da si at da begynner vi å repetere igjen. Ellers er framdriften i dag, det er at vi skal gå hjem med notatet om inntektsføring. Og så har vi også laget et notat som samler opp til sammen fire NRS-er, gjennomgang av dem. 3, 13, 5, 8, er det vel? Og så neste gang så skal vi ha omløpsaksjer, behandling av dem, hvordan vi håndterer omløpsaksjer, det er torsdag med uke. Og da vil jeg også gå gjennom, skal vi sette oss ned med revisors håndbok og bla gjennom de standardene vi har vært gjennom, altså på en måte slik at vi får en oversikt. Men jeg føler at det er litt lettere av og til bare å gjøre dette på, slik at vi, for da kjenner dere en del av standardene, vi har vært innom en del av dem, så da skal vi sette oss ned og bla gjennom for å gjøre oss kjent i revisors håndbok. Og dere kjenner jo mange av dem fra før, men vi skal da se på dem. Og så begynner vi da med eksamensoppgaver og sånt. To ganger, og så helt på slutten så skal vi ha en sånn IFRS-dag, som da vi skal gå gjennom IFRS, altså internasjonale regnskapsstandarder. Grunnen til at vi tar det på slutten er at det er ganske mye, det er en del faktakunnskaper, det er ikke så mye vanskelig regnskapsteknisk ting egentlig. Men det er en del regler opp, og på en måte dere bør kjenne strukturen i en del av det. Så det skal vi da ta helt til slutt. Nå har det faktisk vært lite IFRS i siste oppgaven. Jeg vet ikke hva slags signal det er, om det kommer mer eller hva det er, men det har vært ganske lite av det nå siste gangene. Ok, da har dere sånn cirka programmet klart. Også i dag så ble det midt i oppgaven, men nå, den tar vi også knyttet til skatt da. For å begynne å repetere det litt. Skatt er en sånn gjenganger. Ja, en sånn times oppgave hver gang. Her var det oppgave på en time og et kvarter, altså 75 minutter. Har dere kikket på den? Jeg synes jo det egentlig var ganske rimelig med, brukbart med tid på den da. Tildelt ganske mye tid, egentlig. Vanskelig. Skatt, ok. En annen ting er at jeg også oppdaterer hvert forelesningsplaner. Og der legger jeg inn da i kolonner på forskjellige oppgavetyper, om det gjennomgår til timen eller til timen og sånn, så er det en oversikt over alle eksamensoppgavene som er gjennomgått i forelesningene. Så da har vi jo allerede, på slutten da skal vi ta et helt sett, men vi har jo av og til nok, en del tilfeller gått gjennom oppgavene tidligere. Så ja, så vi skal prøve på en systematisk måte repetere, slik at dere blir kjent med oppgaveformen, det har dere vært til en viss grad allerede, men enda mer på en måte gir oss inn mot dette mot eksamen. Mot dette med eksamen. Ok, oppgave 2 her. Skatteoppgave. Selskap som da legger frem to første driftsår, stiftet i 2010 og 2011. Resultat for skatt, komplett oppgitt i 2010, så har vi en del tomme tall for 2011, der skal vi regne ut litt. Og det er en ting som gjelder her. Det er S1, S2, S3. Det er ikke noe annet som gjelder. Men så var det hva den var igjen da. Skal vi sette i gang? Du får oppgitt denne informasjonen, og så går vi rett på første spørsmål. Beregn selskapets permanente resultatforskjeller i 2010. Altså første driftsår. Her er vi litt snill da, for å si at det er første driftsår, men for det er jo to første driftsår da. Ja, hvordan beregner vi den da? Hvilken S er det vi bruker for å beregne, for å finne ut av den? Er det så langt bak i glemmeboka, som det heter? Hvilken S? Hvilken sammenheng bruker vi for å finne ut av permanente forskjeller? S1, sammenheng nummer 1. Hva sier den? Ja, forventet skatt, ja. I forhold til virkelig skatt. Hva er virkelig skatt? Det er skattekostnad da, kan jeg skrive. Skattekostnad. Skattekostnad. Skriver fullt ut her.
Vær litt presis her. Skattekostnad. Forventet skattekostnad kontra virkelig. Den virkelig har vi her. 103.600. Hva er den forventet skattekostnaden da? 117.600. Her gjentar var det samme siden, at skatteprosenten ikke oppgitt. Har du brukt 28 eller 27? 28, takk. Det har de jo nemlig. Løsningen baseret på 28. Det har ingenting å si, men dere får helt sikkert oppgave i år. Oppgitt at skattesatsen er 27%. Jeg var på kurs i Oslo i går, i sånn verdsettelse som vi skal begynne med neste uke. Og nå sier jeg at de konsekvent bruker 27% i alle beregningene. Det er brukt hele tiden. Men dessverre så er en del eksamensoppgaver med løsning litt tilbake der. Men prinsippet er det samme, det spiller jo ingen rolle. Men her må vi jo... Det er helt avgjørende for det svaret vi får, og vi får relativt runde svar hvis du bruker 28% der da. Ok, hva forklarer forskjellen? Det er to faktorer som forklarer forskjellen. Skriver vi PF litt inn på linja. Hvorfor skriver vi inn på linja? Hva står PF for? Det er det vi skal beregne her, permanente forskjeller. Hvorfor skriver PF litt inn på linja? Jeg vil ha plass til et par ord foran. For det er ikke PF vi er på jakt etter, egentlig. Det er jo det da. Men først, en ligning her så inngår effekt av PF. Så har vi en faktor til som inngår. Bom i fjor, kan vi si, hva kan vi si om den i 2010? Bommen i fjor, den er null, for at det var ikke noe i fjor. Og da får vi her en differanse på 14.000. Og det vil si at PF er lik 14.000 delt på 0,28 er lik 50.000. Da er du på en B. Men en liten ting jeg presiserer her. Hva slags permanent forskjell er det? Er det en skatte... ikke fraspredt til kostnad, eller en skattefri inntekt? Det bør dere faktisk svare på. Ja, er det? Når du skjønte at du fikk responsen min, så skjønte du at det kanskje var ikke rett. Du ser at skattekostnaden er 14.000 lavere enn forventet. Ikke høyere. Ser du det? Skattekostnaden er 114.000 lavere enn forventet. Da må dette være en skattefri inntekt på 50.000. For eksempel aksjegevinst, eller noe sånt. Skal vi se om løsningsforslaget presiserer da. Ja, det står ingen hvordan, vi kjenner ikke til hvor de er fastsatt, men det må i hvert fall være sånn at netto skattefri inntekt da. For eksempel 150 skattefri inntekt da, 100.000 i ikke fragspredte kostnad. Men nettoen er skattefri inntekt da med 50.000. Ja. Spiller ingen rolle. Ja. Ja, det spiller ingen rolle hvordan du kommer fram. Og da forutsatte dere at altså når det gjelder, du sa endring, midler i forskjeller, da var det jo en IV på null, sant? Ja. Mm, ja. Ja. Nei, det er helt greit det også. Det er... Ja, det er bare vittne om forståelse når dere bruker andre metoder enn mine. Vi forstår jo ikke det her. Vi bare driller. Nei, nei. Ja. Ja, jeg skjønner, men jeg tror på en måte, hvis dere ser noe, den oppgaven er på 75 minutter, men ikke spesielt vanskelig. Jo, litt sånn litt uvant da, litt uvant igjen. Men det som er mitt budskap her, det er at dere kommer helt i mål med å bruke S1, S2 og S3. Men dere velger selv altså. Jeg bare prøver å lære dere en metode som kan være til hjelp. Men det kan. Ja. Ja, ja. Og så mye jeg snakket om S1, S2, S3. Og det vittige var når jeg spurte, ja, her skal jeg bruke S1, S2 og S3, så tror jeg folk begynte å tenke, hva var det for noe igjen? Ja, men
Ja da. Og, men og det jo nettopp derfor vi helt på å repetere, sant? Da nå husker dere essayen, ja, selvsagt var jo den, sant? Sant? Ja. Men altså, ja, men altså en annen ting at det da kan mest lære, for da har ikke stått fast og gjort på en annen måte, så plutselig kommer, da blir den her enkel igjen. Nei, nei, stå ikke, nei, men ikke, ikke stå fast, men altså, selv om du har lært på en annen måte, så, da skjønner du den her komplett, da, for å si det sånn. Ja. Den er kanskje litt mer direkte, rett på. Ja. Men, det, men altså, det er og det er derfor jeg repeterer noe, så plutselig så husker jeg akkurat de tre begrepene mine, S1, S2, S3, igjen. Ja, og så kommer vi til år til B. Og da ser dere at jeg har på en måte røpt at jeg kommer til å bruke S1 nå, da. For at jeg har bare tatt vekk deler av det her, og da endrer den her til B. Den oppgave her legges ut komplett oppgave og løsning. Dere fikk det sist, og jeg tror jeg sa også at det var at oppgavet neste gang, slik at dem som på nettet følger med på det. Ble lagt ut komplett løsning og oppgave og løsning på under midtime i Fronter nå etterpå. Ok, spørsmål B. Du får følgende tilleggsopplysninger for 2011. Betalt skatt i 2011 ble 5600 høyere enn avsatt skatt i 2010, og at permanente resultatforskjeller består av skattemessig ikke fra utbredte kostnader med 80.000. Det første som slår med deg, slik som vi tenker, det at her har jo allerede alle opplysningene for å gjøre S1. I de to første linjene så har jeg alle opplysningene som vi har trengt for å gjennomføre S1. Skal vi prøve den på nytt da, med nye tall? Da går vi på 2011-celler. 11 kolonner, mener jeg. Der står det at vi har et resultat for skatt på 550.000. Hvor mye forventer vi? Hva blir forventet skattekostnad på den? 154.000 blir ikke det? Altså 550 ganger 0,28. Så har vi full kontroll over de to elementene etterpå. Full kontroll over dem. For det er liksom de to første linjene, opplysningene i oppgaven. Effekten av permanente forskjeller, det er jo, var det 80.000? Vi kan ta den første først. Bom i fjor, oppgitt til å være 5600. Hvilken vei da? Jo, det ble avsatt for lite i 2010, fordi at det ble høyere enn forventet. Altså det ble ikke 103, betalbar skatt står ikke her. Jo, det ble ikke 75.600, men det ble faktisk 5600 høyere enn det. Det vil si at den øker skattekostnaden. Da går ikke til minus, men til pluss. Den øker, den blir høyere enn forventet, fordi at vi må ta med bommen i fjor. Og så må vi ta med effekten av permanente forskjeller. Og det er 80.000 her, men her er det ikke fradragsberettigede kostnader. Ganger med 28, det er 22.400. 22.400, og det øker skattekostnaden, for den er ikke fradragsberettigede kostnader, som gjør på en måte at skattekostnaden blir høyere enn forventet. Og da får vi en skatt på 182.000. Det spørres ikke etter her, men hva blir årsresultatet? Nå beregner skattekostnaden. Og vanligvis spør de også etter årsresultatet her, men det spørres bare etter skatteopplysninger. Hva blir årsresultatet? 550 minus 182. Sant? Det er jo den skattekostnaden der nå som inngår der. Det er litt viktig å skille den fra betalbar skatt og endring i utsatsskatt. Altså, det er den som inngår der, slik at det blir 550 minus 182. Det var sen. Men altså, vi skal beregne, står lenger ned her, vi skal beregne skattekostnaden, det har vi gjort, men vi skal også beregne utsatt skatt og betalbar skatt. Og hvordan beregner vi betalbar skatt? Jo, da bruker vi S2. Og det fine er at vi også har en kontroll der, for vi har også skal bruke S3 til slutt. Men hva går S2 ut på? Jo, den går ut på resultat før skatt på 550.000.
Pluss, og da snakker vi om pluss permanente forskjeller, ikke effekt. Mens her nå snakker vi om skattekostnaden på, her snakker vi om 28% av alt sammen, så er dette her 100%. Og så ganger vi til 28 til slutt, og derfor så plusser vi på permanente forskjeller på 80.000. Og så har vi endring, midlertidige forskjeller, men den må vi regne ut litt for å få. Og så har vi bare et lite mellomrom her etterpå, som vi skal bruke litt senere, en senere oppgave. Og så får vi, hva får vi her da? Når vi har korrigert for de to her, elementene her. Hva heter det vi kommer frem til da? Grunnlag betalbar skatt, ja. Eller skattepliktig resultat, noe som vi velger å bruke. God regnskapsskikk bruker bare begrepet grunnlag betalbar skatt. Det er den som er grunnlag BS, og da får vi betalbar skatt som 28% av det. Men det tar vi etterpå, for at jeg tror vi skal bare gå helt opp her, for at hva må vi gjøre, hva mangler vi for å gjennomføre alt det her? Hva mangler vi for å fylle ut den der komplett? Ja, midler i forskjell av UB. IB-en har vi. Hvor mye er den? 28.000, ja. Delt på 0,28. 100.000. Det skal vi ta etterpå. Skal vi ta og sette opp midler i forskjell? Da bruker vi på en måte regnskapsmessig, skattemessig og midler i forskjell. Og da tar vi først da, for kunde. Skal vi ta det? Hva er regnskapsmessig verdi for kunder her? Eller kundefordringer? Regnskapsmessig verdi er 340. Hva er skattemessig verdi? Den der er litt lur. Ja, det er tapsavsetninga. Den her, ja. Helt korrekt. Den er litt lur likevel. Ja, det er helt korrekt. Det er helt korrekt. Fordi at vi vet at regnskapsmessig verdi, den er 360. 340. Sant? Og så står det at det selskapet har foretatt en avsetning for tapsavsetning kundefordringer på 80.000. Det vil si at pålydende av dem, det må bli 420 her, blir ikke? 420 her. Og så vet du at den skattemessige er 2% av det. Avsetninga, det står her nå. Mens skattemessig avsetning utgjør 2%. Det er pålydende. Det er pålydende. Så det blir da minus 420 ganger 0,2. Det er 0,02, ja. Det er 8400, ikke? Og da får vi skattemessig verdi til å bli 411.600. Blir det? Altså, det her er regnskapsmessig verdi, det er skattemessig verdi. Skjønte dere den? Altså, dette her er en regnskapsmessig avsetning. Tap på krav. Hvordan er den gjort, den regnskapsmessige avsetningen? Hva er grunnlaget for den regnskapsmessige avsetningen? Ja, den lavest verdisprinsipp som sier at at vi får lov å kan gjøre hva vi bare ønsker, bare at vi skal verdsette på en korrekt måte. Det gir stort rom for skjønn, og du sier at men vi kommer til å tape 80.000 her, de kundefordringene som har pålydning på 420, laveste verdien av dem, altså av anskaffelseskost, som er da faktura beløp, og virkelig, men vi får ikke inn alt sammen. Vi kommer til å tape 80, så vi verdsetter dem kun til 340.
Det har du lov til å gjøre regnskapsmessig basert på lavest verdiens prinsipp i regnskapsloven. Skattemessig så kjenner dere kanskje til en spesialregel for, spørsmål, hva dere har? Skrifter eller? Tap på krav, avsetning, tap på krav. Altså dette er en regnskapsmessig avsetning, sant? Et lavest verdiens prinsipp. Dette her er en, mens den skattemessige, den er etter skatteloven. Har dere vært borte i den regelen om at nystiftet selskap kan avsette 2% av pålydende i de to første årene? Har dere vært borte i den regelen? Hvorfor har vi den regelen? For senere år så beregner du skattemessig avsetning av det faktiske tapet du har hatt. De to første årene så har du ingen historikk. Skjønner jeg? Derfor kan du bruke, derfor kan du bruke 2%. Mange tilfeller selv har glemt den, glemt å ta, altså vanligvis er kanskje noen hundrelapper, men mange som jeg selv glemt å ta hensyn til når jeg beregner skatt, men finale gjør det automatisk da. Når du nystiftet selskap, så beregner en 2% av pålydende kundefordringer, og da får du med, får jo utsatt litt skatten da, men det er klart at du må jo ta det igjen i år 3 da, når du ikke får lov å avsette lenger. Slik at dette er regnskapsregelen, dette er skatteregelen. Ok, 411,6. Da får vi en negativ differanse på 71.600. Altså her, jeg må bare si at her nå kunne dere også for eksempel sagt at tap og krav her er 80 og her er minus 80 og her er minus 8.400 og så minus minus gir, og da ville vi fått minus her også. Sånn, du kunne latt være å gjøre så tungvint som jeg har gjort det her, da, men du må jo faktisk beregne pålyden uansett da, for at du skal beregne 8.400. Men du kan la være å ta med pålyden, kun si ta på krav, 80 i minus der, 8,4 i minus her, og så får du likevel 71.600 i differanse. Ok, råvarer da. Var det råvarer, eller var det... Varelager var det, varelager. Varelager, regnskapsmessig verdi 510. Ikke, ja? Jo, 510. Skattemessig verdi, ja. Ja, der står det her at selskapet har redusert varelager med 60 000 for ukurans. Den ukuransen får du ikke lov å nedskrive med skattemessig. Du må verdsette varelagene dine til 570 000, altså uten hensyntagen til den ukuransen. Setninger. Når får du fradrag for det tapet? Når du realiserer varer. Når du selger varer får du å realisere og får et realisert tap, da får du fradrag. Det danner derfor en utsatt skattedifferanse det også. Og så har vi den enkleste, som vanligvis er den vanskeligste. Det er nemlig driftsmiddel. Bokført med 960 000. Ja. Kom med det. I UB? Nei, det, men Johans svar er enkelt. Her vet vi ikke skattemessig og regnskapsmessig verdier. Men vi vet i sum så er midlertidig forskjell 100. For at vi har oppgitt i balansen 28. Da blir midlertidig forskjell 28 delt på 0,8 er 100. Det er på den balansen. Nå skal vi finne, vi har ikke oppgitt den her. Vi kan ikke finne midlertidig forskjell via USAs skatt. Vi må regne ut midlertidig forskjell. Og da må vi bruke de opplysningene vi har i balansen, opplysningene vi har i noteopplysning her, eller tilleggsopplysninger, for å beregne UB. Jeg er blingsa, jeg kan love deg at jeg er blingsa når jeg skulle sette opp her, for det innmer meg fort gjort, og du må liksom holde tunga bein til munnen, for ofte så er oppstillingen motsatt vei, tunga siste ferske står på den siden og sånn, så jeg er jo blingsa litt. Men her trenger du ikke regne ut spesifikt, for du har oppgitt utsatt skatt, her har du ikke oppgitt utsatt skatt, du må regne ut midlertidig forskjell.
Og da ser vi at den regnskapsmessige verdien 960. Og hva den skattemessige? Ja, den oppgitt nederst der. Saldoverdien på driftsmidlene 768. Så den faktisk ganske enkel i dette tilfellet her, og da får du 192 000 i differanse her i pluss. Og i sum så får du da 60.400 i pluss. Men så tenker dere, men så var det en fortegner, elendig fortegner her da. Sånn? Nå har vi funnet ut IB og UB, men så var dette elendige fortegnet. Og da, da står det i notatet under S2, som er en liten sånn hjelperegel, og som vi vet samsvarer med det dere har lært av Oddbjørn tidligere. Ta IB minus UB. Husk på da at når vi snakker om midlertidige forskjeller, så er det positive midlertidige forskjeller. De danner USA skattegjeld. Altså, de danner USA skattegjeld. Negative danner USA skattefordel. Det vil si, her har vi IB, en positiv USA skatt. Det gjelder på 1000, på 28. IB USA skatt er 100.000. Minus, sett i parentes, pluss 60.400. Bare gjør det sånn for å markere. Og det vil si at i sum her så får vi 39.600. Sant? Er lik pluss 39.600. Vi skal komme tilbake til denne for å se logikken her også. 39.600. Og da får vi grunnlag betalbar skatt på 669 600. Og ganger det med 28%, så får vi, altså vi kan bare ta inn her da, bare tar vekk litt av den her, grunnlag betalbar skatt, og betalbar skatt er lik 187 488. Ja, da blir vi, da har vi betalbar skatt, da mangler vi bare N. Litt sånn uklart spørsmålstilling, for det står utsatte skatt. Beregn selskapets skattekostnad, utsatte skatt. Menes da både i balanse og endringer utsatt resultat, eller menes bare i balanse? Jeg tror ikke differensierte på det, men i balansen så blir det jo enkelt da. Det blir jo å ta, ja, nå, det blir jo å ta de 6400 UB utsatt skatt, 6400 i skattegjeld, sant? Nei, gang 28%, selvsagt, gang 28%, og da får jeg et litt 16.912 USA skatt. UB USA skatt, 6400, så var midler i forskjell i sum, gang 28%, gir det. Da har vi egentlig svart på alle spørsmålene. Men skal vi ta S3? For sikkerhets skyld. Hva består S3 av? Hva forklarer S3? Jo, at skattekostnaden består av tre element. Betalbar skatt, endring USA skatt og bom i fjor. Den trenger vi egentlig ikke gjøre, altså, men vi tar med noe bare for å være komplett. Bommen i fjor har vi jo der borte også, i S1, 5600. Betalbar skatt, ja, vi vet også at skattekostnaden skal bli 182.
Betalbar skatt jo 187.448. 488. Her altså. Og da må endring USA-skatt bli... ja, det står faktisk ikke i... 11.088. Nei, det stemmer ikke. 9.000. Står sånn. Ja da, det stemmer. 11.088. Hvordan kan vi beregne, kan dere forklare meg hvordan 11.088 framkommer? Det stemmer. Sant? IB på 28.000 forandres til 16.912. Det jo 11.088. Sant? Fra IB til det, til UB, det 11.088. I og med at gjelda går ned, USAs skattegjeld går ned, så øker det USAs. Så hva sa du? Jo da, skal gjøre det. Ja. Men jeg bare, den her er egentlig stengt at det ikke er med i B, men jeg tar den med likevel. Ja, det var B. Jeg tar det inn meg sakte nå, altså. Men det er bare, det er ikke, dere skal også få flere skatteoppgaver, blant annet nå i midtimen, men dem kommer ikke til å ta så detaljert som nå, for at dette er liksom første vi repeterer med. Forutsett at selskapet alternativt hadde et negativt regnskapsmessig resultat på 420.000, alle andre tallet oppgitt i oppgaveteksten, forutsett at selskapet anser et eventuelt skattemessig underskudd som realiserbart. Det vil si at USAs skattefordel skal balanseføres. Altså, det var ikke et overskudd, men et underskudd i fjor. Ja, hva blir greia da? Ja. Forventet skattekostnad, hva blir den nå? Altså det står her at de har et negativt regnskapsmessig resultat på 420 i stedet for 550. Unnskyld, det var i 2010 på 420. Vel, da blir det å gjøre akkurat samme som vi gjort her. Men da har vi nye tall her da. Hva er forventet skattekostnad av et underskudd på 420.000? Hvis vi balansfører, så får vi en forventet skatteinntekt av 420. Og mye blir det da? Skal vi se. Hvor mye blir det? Kan dere gi meg en 420 ganger med 28%? Kan dere slå den på meg? Hæ? Jeg blir samme som jeg hadde i sted, ja. Ja, 117.600. Husker jeg ikke tallet for etasje. 117.600. Men så får vi effekt av permanente forskjeller. Og permanente forskjellene det første året, det var jo netto skattefri inntekter på 50.000. Ja, øker med enda mer. Altså på en måte en skattefordel blir enda mer enn en 100. Jeg skal ta det etterpå, men det blir 14.000 der, blir det ikke? Og da får vi faktisk 131.600. Altså grunnen er at du har en skattefordel på, du har den forventet skatteinntekt på 117.000, men så vet du det at 50.000 av inntektene dine er skattefrie.
Og det gjør egentlig at den skatteinntekten vi får 14 000 større. Altså, du forventer en skatteinntekt på 117 600, men så skatteinntekten din 50 000, forstår du, ellers alt annet likt. Det vil si at selv om altså ditt skattemessige underskudd da faktisk 50 000 større. Fordi at i det resultatet der, så har du skattefrie inntekter på 50 000, og det gjør at effekten av permanent forskjellene blir at skatteinntekter blir enda større, 131 600. Skal vi se, hva var det spurt etter her? Skattekostnaden, der har vi den, eller skatteinntekter på 131 600. Betalbar skatta, den er null, det er helt korrekt. Og USA-skatta, nå tror ikke vi trengte det her like mye. USA-skatta. Jo, for det første så har vi altså et resultat før skatt på 420 000 i minus. Så kan vi også, permanente forskjeller gjør at det resultatet her blir ytterligere 50 000 dårligere, for at vi kan trekke tilbake inntekter som er skattefrie, som ligger i 420 000. Men så har vi i tillegg da også permanente endring mildere forskjeller her. Og når det gjelder dem, så bruker vi en regel IB minus UB. Og i 2010, hva var IB-en? Null, da. Vi er i stiftelsesåret, sant? IB-en var null. UB-en var 100 000. Da bruker vi IB minus UB er lik minus 100 000. Da får vi mildere forskjell på minus 100 000 i tillegg. Hva er det vi får her? Grunnlag betalbar skatt. Minus 570 000. Hva er det for noe da? Hva er det for noe? Minus 570 000. Kaller dere det et grunnlag betalbar skatt på minus? Hva er det for noe? Hva sa du? Skattemessig underskudd i framføring, sant? Skattemessig underskudd i framføring. Dere har jo dette i skatterett, sant? Og nå er det skattemessig underskudd til framføring. Det kan jo være egentlig holdt på å framføre så lenge du vil. Tidligere fanns det 10-årsgrense, så du sa at du måtte bruke innen 10 år. Hvis ikke, så mistet du. Men nå kan du ha det så lenge du vil, men det er jo spørsmålet hvor lenge du kan gå da, uten det. Hvis du får brukt det, så er det snart konkurs, for å si det sånn. Da har vi et skattemessig underskudd. Framfor bare skattemessig underskudd. Jeg skal bare ta den der før vi tar det siste spørsmålet. Bare ta den her for pause. Hva består USAs midlertidige forskjeller nå, og USAs skatt? Midlertidige forskjeller har nå to element. Kan godt her nå si for eksempel regnskapsmessig, skattemessig, føre opp det på vanlig måte. Der har vi jo på en måte i driftsmidlene da. Så kan vi tenke, der vet vi at vi har en midlertidig forskjell på 100 000. Det kan for eksempel være at vi har regnskapsmessig verdi på 900 og skattemessig verdi på, nei, omvendt, på 1 million og skattemessig verdi på 900. Men skattemessig underskudd til framføring, SUTF, skattemessig underskudd til framføring,
det jo en fordel vi har. Det eksisterer ikke regnskapsmessig. Det ikke noe begrep regnskapsmessig i hele tatt. Det eksisterer ikke. Men vi har et skattemessig underskudd til framføring på 570.000. Og det med pluss der egentlig. For det jo en... Jeg kunne godt si at det her prinsippet var en tom positiv saldo. Altså på en måte, det er en fradagsføring vi kan gjøre fram i tid. Det er en fordel, en skattefordel vi har. Derfor står den med positivt her. Og da blir det den minus den, gir 570 i minus. Og da får vi en netto midlige forskjeller på minus 470.000. Og dere ser, hvis dere ganger den med 0,28, så får dere 431.600. Som da er en usatt skattefordel. Bestående av to element, nemlig midlertidig forskjell knyttet til driftsmidler med 100 og skattemessig underskudd til framføring på 570. Det eksisterer ikke regnskapsmessig. Det er kun et skattemessig begrep, og det er jo i prinsippet det samme. Det er en fordel vi har fram i tid. Vi kan på en måte, det er noe vi kan drive og kostnadsføre av skattemessig, og derfor så står det med pluss under skattemessig verdi. Da tar vi pause her, så skal vi ta kjapt spørsmål D, og så skal vi fortsette på regnskapsføring av inntekt, det er notatet. Jeg la det kun ut i PowerPoint-form. Jeg regner med at dere tar ut den formen dere vil selv. Thank you.